God morgen! Jeg tenkte at jeg kjapt Oi, lys. Tenkte at jeg kjapt skulle bare vise dere hva jeg hadde laget til min frokost i dag. For i dag var det min tur til å lage frokost. Jeg fikk frokost på senga i dag. I dag skulle Petter få det, men vi måtte stå opp fordi at det var litt komplisert å spise på senga. Ja, altså jeg fikk jo da frokost på senga i går, ikke i dag. Vi trenger ikke to frokoster. Men i dag så har jeg da lagd et sånt brød som vi kjøpte på Fresh i går. Som jeg lagde en sånn liten wedge-ting til hver av oss. Og så er det da spinat, stekt bacon, stekt sopp. Stekt egg, litt fetaost på. Så det her blir veldig godt, tror jeg. Nydelig! Petter liker det, da er det bra. God morgen! Jeg sitter på rommet mitt. Har nettopp snakket med Kine på telefon, og så har jeg snakket litt med Guro på telefon, og så... Yes! Jeg skjønner ikke helt hva som skjer, men jeg har begynt å bli tett i nesa igjen. Ikke, liksom, ikke bihulet liksom tett, men... Men jeg har begynt å bli tett i nesa igjen, og jeg tar jo fortsatt den nesesprayen, så jeg skjønner ikke hva som skjer, men det kan jo bare være nå på morgenen at det er litt ekstra ille. Jeg er litt sliten fra i går, for å være litt ærlig. Men jeg har lyst til å ta på meg en ny neglelakk i dag, det blir ikke før i kveld eventuelt, men jeg har den her, som jeg har fått av pappa faktisk, for at han fikk den på jobben. Så det er en sånn weekly polish, står det, fra CND, Vinylux, or something. Og det her er fargen i Rogue Right, som jeg synes er en veldig fin farge. Ellers så har jeg den Berry M neglelakken, den lilla neglelakken som jeg kjøpte sammen med den her, i fargen Plum. Og jeg har jo veldig lyst til å prøve det, men jeg vet bare ikke helt om lilla er fargen for meg. Altså, jeg elsker lilla neglelakk, det er ikke det jeg mente, men sånn med tanke på at jeg skal på jobb og sånne ting. Ellers så har jeg den blå her fra Kors i fargen 501, nei, her. Cayenne C Star. Jeg synes den fargen her var veldig fin, pluss at jeg aldri prøvd en Kors neglelakk før. Så det blir en av de tre her, jeg har bare ikke bestemt meg for hvilken enda. Så, nå tenkte jeg at jeg skulle stå opp og ta meg noe frokost. Jeg sov litt lenge i dag, det skal jeg innrømme. Klokka er nå... Den er over 12, tror jeg. Han er til og med over 12:30. Whoopsi! Jeg og Guro skal bruke litt tid etter at vi har vært hos farmor i dag, til å virkelig gjøre litt her og sånn. Og det blir bra, for det trengs. Men akkurat nå så må jeg bare få meg noe mat, og så skal jeg bare slappe av litt, føler jeg. Litt sånn treg morgen siden jeg var så sent. Eller sent hjemme. Altså, jeg var ikke sent hjemme, men jeg var på jobb i ganske mange timer i går. Noe som vil si at jeg er veldig sliten i dag. Og det føler jeg at jeg er lov når jeg først var jeg på jobb i 5 timer, så var jeg på jobb i 6 timer etter det, så jeg hadde på en måte en 11 timers arbeidsdag i går. Men jeg skal egentlig ikke klage, for at Monica, jeg hadde jo en 2,5 times pause midt i der. Monica var jo på jobb i 10 timer i strekk, Wenche var på jobb i flere timer enn det, for å si det sånn, så... Absolutt ikke klaging, men sliten, det er man. Men da vet man at man har gjort en god jobb. Jeg så at Guro hadde lagt ut vloggen, så da trenger ikke jeg å gjøre det. Jeg har begynt på det nye systemet vårt i kjøleskapet. Yes, endelig. Fordi... Det ser komplisert ut, spør du meg. Nei, nei, nei. Rødt er frukt. Okay. Som er vasket og delt og klart å spises. Og da er det rødt, altså med røde bokser. Røde bokser, eller sånn som her da, så har jeg satt det vi hadde nærmeste, vi hadde røde sånne poseklemmer, eller hva det er for noe. Ok. Fordi at de tre eplene her fikk jeg ikke plass til oppi der. Så bare spiser jeg de som er delt først, og de ligger da i litt grann vann, så ikke de skal bli brune. Eller hvis du skal ha med et helt eple på jobben, så tar du herfra, ikke sant? Men hvis det ligger bare i litt grann vann, da kommer de brune, øverste til å bli brune da? Nei, altså de dekker jo, vannet dekker jo liksom... Men det er såpass mye eple der, at det er ikke mye vann hvis du hadde tatt ut eplene. Sånn sett, ja. Fordi at jeg fylte opp eplene først, og så tok jeg vann i. Mhm. Ellers blir det clean.
Og så oppi her er det vasket druer, som da er tatt bort fra alt av stilk. Så det er bare til å smashe oppi. Så da setter vi dem oppi der. Tenker at de kan stå på hverandre. Og så setter vi eplene sånn. Okay. Mm-hmm. Så har vi grønt. Og det jeg kaller grønt, fordi at vi hadde sånne her med litt blåere lokk, så derfor så ble det her grønt, selv om det er vel strengt tatt turkis. Men nå får vi jo snart flere grønne fra IKEA. Ja, ikke sant? Så oppi her så har vi da selleri som jeg har kuttet, vasket og kuttet i... Ja, jeg spørsmål, hvorfor har vi selleri? For det er veldig godt å bruke sauser og sånn. Ja. Så, ja. Men det med da vasket og kuttet opp i sånne store biter, men som du da kan ta opp og så kutte mer, ikke sant? Mm. Eller hvis du har en dipp eller noe sånt du skal dippe, så kan du gjøre det. Oppi matboksen din, store tomater under lokket, skjære tomater der. Så når du lokker opp den her, så må du ha skjære tomatene ned da. For den her har du et lokk over. Ok. Ikke sant? Mm-hmm. Så da har vi tomater oppi der. Så har vi sopp. Mm-hmm. Og så har vi det lille vi hadde igjen av isbergsalat, kuttet jeg opp. Og la oppi der. Ja. Så har vi paprikaen, som er vasket og strimlet. Vårløk, som er bare kuttet opp i småbiter, for det er jo sånn vi bruker. Mm-hmm. Så den er klar to go, som det heter. Oh no. Så er det jo dette da, om dette her er beste måten å oppleve det på. Men nå hadde jeg ikke så mye sånne konteiner og alt oppi å ta. Altså når hele kjøleskapet blir i systemet, så kommer ja, vi til å... Så kommer det til å stå på hyllene, ikke sant? Mm. For da tenker jeg en hylle for drikke, en hylle for frukt, en hylle for grønnsaker, en for matrester, ikke sant? Ja. Så hadde jeg ikke... Så tenkte jeg, ja. Så har vi 4 gulrøtter her som jeg har lagt i en pose med litt grønt på. Pluss om å få grønt sånn poseklemme. Mhm. Så har vi også sjalottløk som har fått grønn poseklemme. De her tenkte jeg, altså du kan alltid dele dem opp og kutte dem i småbiter og sånn, men så tenker jeg også at det er litt greit akkurat på løk og sånn å ha dem hele. Ja. Fordi at du, trenger du en sjalottløk da, så er det vanskelig å vite akkurat på det. Mm-hmm. Derfor så har jeg lagt opp sånn. Og sammen med avokadoen, bare en plastikkpose med litt grønn på, og så grønn poseklemme. De kan du jo ikke dele opp uansett. Nei, for da må du jo, hvis du deler en avokado, så må du ha steinen, ikke sant? Ellers så blir det krøtt. Så hvis du nå lokker opp kjøleskapet, så skal vi sette av denne inn da. Ikke sant? Kjempefint. Så er det jo fortsatt der. Ja. Og så har vi jo skuffa våre. Og så kjøpte vi jo de posene her på Poundland i Danmark, ikke Danmark, hva heter det? London. Nå har jeg lagt mandelpoteten over sånt her. Jeg har lagt dem opp i posen de kom i, bare fordi det er sånn uvasket poteter, og det vil jeg ikke ha opp i posen, for da blir posen kjempemøkte. Men det som er fint med dem her, er jo at hvis det her hadde vasket poteter, så hadde de bare lagt potetene, men så er det sånn glidelås her, sånn at du ikke tar fra toppen, men du tar fra siden. Ah, ja. Noe som er veldig fint, for da slipper du å ta ut alt hvis du skal fylle på nytt, ikke sant? Mm. For da rullerer du, for du tar nedenifra i stedet for på toppen. Forklar hva rullering er da, for det er ikke alle som har jobbet i butikk, vet du ikke. Rullering er når du ikke tar, altså du må alltid legge det nyeste bakerst, eller sånn at du bruker det eldste først. Ja. Og så har vi da løken på samme måte, med glidelås på siden, sånn at du bare kan fylle opp i, for nå har jo ikke vi sånn kjempemye løk igjen. Så hvis vi hadde kjøpt en pose til med løk nå, så hadde jeg bare helt den oppe, og så tar du fra glidelåsen, så tar du fortsatt det samme. Åpne kjøleskap igjen. Det er tid for matlaging. Jeg vlogger plutselig fra skapet, sånn som Pia pleier å gjøre. Artig, artig. Jeg har skjært opp 2 stilker med stangselleri, og nå skjærer jeg opp 1 mellomstor sjalottløk. That's its name. Vi fikk en kommentar på vloggen her om dagen om at noen syntes at det var så rotete på kjøkkenet og stua våres. Og da sier jeg bare velkommen til vårs, men i dag så har vi faktisk ryddet kjøkkenet da. Og organisert kjøleskapet, så det er jo ikke gærent. Men dere som har sett på oss en stund vet jo hvordan vi er. Vi er jo rotete ut av den andre verden. Og det er det ikke farlig å være, sier jeg bare. Det
Men altså, herregud, vi har jo et ønske om å ikke være så rotete. Og vi har blitt absolutt bedre enn det vi var. Det har vi. Jeg føler at jeg står litt utenfor kamera og gjør dette. Og så skjærer jeg opp løk. Altså, jeg skjærte opp vårløk i sted. Begynte å, ikke begynte å grine, men at øya mine renner. Jeg tåler jo ikke løk i det hele tatt. Så nå renner øya igjen. Ta kokosolje, tar vi faktisk. Vi tar en liten spiseskje med kokosolje i stekepanna. Så skruer vi på den, det er jo litt greit at den blir varme. Kokosolje er tydeligvis også veldig bra for håret. Det har jeg ikke prøvd. Det er veldig sånn, mange som sier at bakepulver kan brukes til at bakepulver kan brukes som tørr sjampo og sånn. Jeg er ikke helt der at jeg har prøvd det, gitt. Jeg håper dere en skafe. Og der står du. Det kan jeg ikke gjøre. Ja, så når fort kokosoljen nå har smeltet i panna, så skal jeg ha opp i da stangsellerien min og den sjalottløken, som jeg har finkuttet ganske mye. Ta-ta! Hallo! Jeg har også gjort klart vann som jeg skal koke tagliatelle fullkorn. Men det er sånn, det tar jo bare 4 minutter. Så det er jo ikke noe problem. Så skal jeg nå skjære opp sopp. For det er greit. Bare lurer på om jeg skal flytte dere litt lenger den veien her. For jeg føler at jeg er så utenfor kamera og gjør dette. Så skal jeg også prøve det her i dag. Kjøpte jeg på Fresh i går. Viste det frem i vloggen. Jeg håper at de ser sånn, at de er litt store biter. Jeg skal også ha litt vårløk oppi og fløte. Dette er matfløte, bare 4%. Veldig bra. Kjøper i Sverige. Pia er ikke så veldig glad i sånn ren tomatsaus på pastaen, så hvis vi skal ha det, så liker hun gjerne at det er litt fløte i det. Så da ordner vi det. Så nå har faktisk kokosolja smeltet. Så kjører vi oppi grønnsakene. Det er også veldig kjekt. Jeg trengte ikke å kjøpe inn noen ting til middagen i dag. Jeg hadde alt i kjøleskapet. Kjekk it. Jeg vet ikke. Det var noe nytt jeg prøvde å si. Se her. En tvillingsopp. Han sitter fast. Bare kutter opp soppen i litt små biter. Vi skal også ha nuggets til maten i dag, for det hadde vi i fryseren. Så jeg tenkte at, ja, da tar vi det. Nuggets er godt, jeg. Vet ikke om det kanskje er det som passer best med her, men det bryr vi oss ikke noe om. Dette var om å gjøre å lage mat uten å måtte kjøpe noe. Det er jo liksom visse ting som jeg tenker at man alltid bør ha i skapet, eller alltid ha hjemme da, for å kunne klare å lage mat uten å måtte kjøpe noe. Vi har vurdert om vi skal lage en video på det, så er det noe dere er interessert i å se, så er det jo bare til å si ifra. Nå vet jeg ikke hvor godt det høres hva jeg sier, for nå begynner det å frese ned det her, så nå bør jeg snart sette på vifta egentlig. Da er middagen ferdig. Nuggetsen ser litt sånn målplassert ut oppå her, men jeg håper det blir godt, for å si det sånn. Jammy, sånn 360 filming av middagen. Da. Welcome to the kitchen. Nå er det min tur. Jeg skal lage litt kveldsmat til vårs. Og i dag så skal vi teste ut en, kan man kalle det en oppskrift? Guro, du måtte ta ut avokado. Jeg skal bruke de her, det er chiafrø og havsalt, sånne riskakerting. Jeg tenkte jeg skulle smake på det. Guro skal bruke proteinbrød, som er sånn... Jeg har redigert 3 videoer i dag. Sånn proteinbrød. Så skal vi ha røkalaks. Og stekt egg og avokado oppå. Så dette blir godt. Det blir en bra sånn kveldsmat, blir det ikke det? Jo. Kan ikke klage på det, vi. Jeg var flink og spiste. Drakk vann til maten i sted. Det er bra. Jeg tror den vil ligge ute et par dager, sånn at hvis vi skal bruke den noe mer, så mykner den opp litt i dag. Ja. Guro nevnte jo det at hun hadde redigert 3 videoer i dag. Og
vi driver og laster dem opp nå. Noe som vil si at nå er jeg og Guro ferdig lastet av videoer ut i hvert fall hele neste uke, og litt av uka etter der igjen også. Det kommer til å bli litt forandringer i rekkefølgen vi legger dem ut hvis de månedlige buksene begynner å dukke opp og sånne ting. For da pleier vi å prioritere å få lagt ut det. Men videoene kommer jo selvfølgelig etter hvert uansett. Guro er i dusjen, så det kan hende dere hører dusjen. Men jeg bare tenkte jeg skulle begynne på maten, for det gjør jo ikke noe om det ikke er helt varmt når Guro er ferdig. Så jeg har bare satt på stekepanna, og så skal jeg steke egga. Det er jo egentlig det eneste som skal tilberedes sånn sett. Det andre er jo på en måte så å si klart. Så det er ikke så veldig komplisert dette her, men det er en veldig grei og fin kveldsmat, og etter det så blir det helt sikkert å redigere videoen, og så tror jeg jeg skal gå og legge meg, eller altså redigere vloggen, og så gå og legge meg, for jeg har sovet så lite i det siste, og jeg sover, og det er ikke på en måte, det er bare at jeg er inne i en sånn periode, sånn som jeg har snakket om før, så jeg har tenkt å prøve å teste ut, og det å gå og legge meg tidlig, så jeg har tenkt å prøve å få lagt meg før klokka 12 i dag, bare sånn at jeg får litt time, for da tenkte jeg at jeg begynner ikke på jobb før 12 i morgen, så jeg hadde tenkt å stå opp 10, men hvis jeg kan komme meg i seng før 12, så kan jeg kanskje stå opp 9, og så har jeg litt ekstra tid, god tid i morgen. Og det også er en sånn ting, fordi jeg sovner så sent, så sover jeg alltid så lenge som mulig før jeg begynner på jobb. Så hvis jeg liksom begynner 12, så sover jeg til i hvert fall 10:30. Begynner jeg 10, så sover jeg til 8:30, ikke sant? Så jeg rekker bare akkurat å spise frokost og gjøre meg sånn, og så drar jeg. Jeg får liksom ikke god tid om morgenen, og er det en ting jeg liker, så er det å ha god tid om morgenen. Jeg vet jeg har diskutert med Guro en gang. Jeg husker ikke hva det var vi satt og så på. Vi satt og så på et eller annet. Og så sa jeg det vel egentlig bare som en tull, men det er en sånn rar ting som jeg har tenkt på hver gang jeg ser på filmer og serier og sånne ting. For jeg sa til Guro at de har nødt til å ha mer enn 24 timer i døgnet, for at for det første så rekker de så ufattelig mye på morgenen før de begynner på skolen eller på jobb eller hva det måtte være. Pluss at de rekker så utrolig mye etter jobb også. Så jeg vil gjerne ha et sånt døgn, jeg, sånn som de har på film. Så klør jeg på nesa. Jeg har tatt på meg en ny neglelakk i dag, men jeg tenkte jeg skal vise dere den etterpå. Her er kveldsmaten Pia ordnet til meg. Det er proteinbrød, som er sånn mørkt, sånn, ser ut som sånn rugbrød-ting, med lett Philadelphia-ost, stekt egg. Du måtte gå bort fra... Ja, avokadoen nettet hadde ikke å ta, for den var alt for hard. Og så er det stekt egg da, og så røkelaks, og så litt det jeg antar er gressløk. Ja. Så det ser veldig godt ut. Det her er neglelakken jeg tok på meg. Jeg endte opp med å velge den, selv om Guro egentlig stemte for den lilla. Men jeg gjorde ikke som Guro sa, så jeg tok den her i stedet. Det var, som jeg nevnte i sted, den jeg fikk av pappa. I fjor. Ja, men jøss! Han lever også, gutt. Men det her... Hva er det du fikk den av pappa? Han fikk jo den på jobben eller noe. Så her er sånn fargen ble. Jeg synes faktisk fargen var veldig, veldig fin. Sitt stille! Klarer det! Så nå driver vi og fyller ut i planene våre. Oi, oi, oi! Kan ikke se hva vi skal filme! Nei, nei! Guro, skal du vise frem kittet ditt? It's the little mermaid. Fint. Dere vil jo se en plan with me på den, eller dere har sett en plan with me, for den la vi ut på fredagen. Mhm. På den her. Så. Og den uka som Guro har planlagt neste gang, den ser sånn ut hos meg. Og så vil dere da se en plan with me på, skal vi se om jeg kan gi dere et bittelite sneak peek. Det er her, hos meg neste gang. Skal du si godnatt, Guro? Godnatt, Guro. Da sier vi takk for i dag, og så ses vi i morgen, natta.
Nå. Ja, men du må ikke flytte på kameraet lenger bort da. Nå.